Kjetil, på mange måter måtte vi vinne I dag og slå tilbake. Hvor deilig det da at vi slår tilbake både med 3 poeng og 4-0 seier? Veldig fortjent for spillergruppa som har utvist en utrolig tålmodighet og lojalitet til det vi prøver å få til. I dag så vi en del mer av det. Vi langt ifra oppe på det nivået vi ønsker av oss selv. Og det jo for at vi nødt til å utvikle oss. I dag kommer en del gode ting til syne som vi hadde I Bergen der vi ikke skåret på en del sjanser. Vi hadde det I Bodø og vi ikke skåret på en del sjanser. Og så det fase av kampen der vi, altså ting kunne snudda. Hamkam har noen store sjanser I første omgang, så det litt, kanskje litt heldig at vi leder 1-0 til pause. Men andre gangen blir bare bedre og bedre jo lenger den går. Hvor gledelig det for deg å se, både, ikke minst at vi angriper som vi gjør I andre gangen, og de målene vi skal gjøre, altså måten vi skal gjøre på? Det jo dette vi vil. Så vi sa det her I sted når, at hvis det andre lag så gjør noen av angreper som vi gjør, så det drømmeangrep. Hos oss så det mangel på plan, planløshet, så det Vi viste frem noen fantastiske mål I dag. Hvordan har du opplevd den siste uka og kulminert I det vi skjedde her I dag? Jeg har prøvd å koble av og tenke på andre ting. Fokusere på de tingene jeg kan gjøre noe med. Behandle spillerne på en god måte. Gi dem den hjelpen de trenger. Gi dem den hjelpen de må ha. Oppmuntre dem. Prøv å gi dem selvtillit og trygghet og ro. Du får ikke kjefta en spiller til å bli bedre. Det en umulig oppgave. Så Ja, jeg bare veldig stolt over og takknemlig for at vi har en så lojal og disiplinert spillergruppe som ikke begynner å sprekke ut og sprike I alle kanter, har stått I det sammen og fikk en fin opplevelse I dag. Og så må vi fortsette. Vi fortsatt på etterskudd av det som det mål som ligger og kvalifiseres til Europa. Så nå røyker vi ut av køppen, og det betyr at vi må opp på tredje eller fjerde plass da, hvis vi skal være trygge på det. Hvis du skal være veldig fokus på tabell, da, så det jo to lag som nå innehar nå, I hvert fall kjempe opp I Europacup-plassene som vi møter I neste, Stabæk og Sarpsborg. Hvor viktig blir de kampene I så måte? Vi er ikke så opptatt med å begynne å overdramatisere viktigheten av kampen. Det 20 kamper igjen. Skal vi klatre, så må vi ta poeng og vinne kamper. Det skjønner alle, men å begynne å snakke om at vi konkurrerer mot Stabæk eller konkurrerer mot Sarpsborg, det synes jeg litt for tidlig. Det en lang sesong, det 20 runder igjen, det 60 poeng å spille om, så vi får ta en kamp av gangen, tror jeg. Vi konkurrerer vel først og fremst mot oss selv, og så handler det om å gjenskape. Da. Hvordan skal vi gjenskape prestasjonen I dag, og spesielt den januar? Vi må tørre, og så må vi utføre det. Og så må vi ha tempo og presisjon og flere bevegelser samtidig. I dag har vi det. Selvfølgelig, så det ikke like lett å finne dem rommene når det sånn som Hamkam legger seg ned på 10 meter bak ringen med alle mann. Da må du ha kombinasjoner, og det sa jeg før kampen, at I dag skal vi slå et fysisk sterkt lag, så må vi spille langs bakken og ha stor bevegelse og få touch, og flytte ballen fort rundt, sånn at vi klarer å utnytte at vi har et litt kjappere lag enn dem. Til slutt, hvor deilig det å få I gang assistene til en Carlo? Du får en Aga som skårer, Jaden skårer, altså litt forløsende for spillere som har slitt. Ja, det en del av hverdagen det å være fotballspiller, at det går aldri på skinner hele tiden. Du kan ha ambisjoner og ha drømmer og så videre. Vi har jo vært uheldige med skaden til Ole Sæter, han har ikke spilt et minutt enda. Carlo har akkurat kommet tilbake, skal spilles I form etter 5 måneders skade. Olaus har akkurat kommet tilbake. Og dette jo gutta som var på et bra nivå I fjor, så Så vi klarer å få satt sammen våre beste spillere på banen jevnt og trutt, så kan dette her utvikles til å bli en fin sesong likevel. Men vi har spilt 10 kamper, vi har 12 poeng. Det ny tøff kamp til helga mot Stabæk borte, så på en dårlig bane hvis jeg har fått høre det. Så da, og det et fysisk lag det også, så da må vi igjen få ballen på bakken og spille.